Beruf? Komm her! Oh nein! Hallo folkens, og velkommen til Pilt og Splint og Spiller! Og velkommen til Pacify! Hei! Hei, Splint er her, og så i andre enden så har vi... Piltburger! Low aiding! Low aid? Here's the place. Oh, Gud. Altså, vi ler av det, liksom, når jeg lurer på hvordan dette kommer til å gå. Wow, ok, da. Oi, se på deg, du. Oi, se på deg, du. Wow. Ok, ja, musbevegelsene mine er reversert av en eller annen grunn. Wow, det er fucked up. Ja, så jeg må gi meg et sekund. Ja. Oi, her kommer killing. Kom her! Jeg sa kom her! The chicken is too difficult to catch. Jeg står jo over han! Nå tar du bare tak i den forbannet killingen. Hva egentlig er objektivet vår her? Er det å gå rundt her og fjase og studere en gammel tomt, eller? Ja, vi skal vel sikkert inn der og gjøre et eller annet. Regner jeg med. Nei. Ok, da. Her har jeg thumbnail til denne videoen. Helse igjen. Hvis du kjører hva han mener. Jeg hørte en stemme her. Ja. Ikke kult thumbnail, men jeg hørte en stemme borti her, eller en eller annen lyd. Her inne, her borte. Ja, jeg hører det. Det er noe som knurrer. Det er et eller annet dyr inni der. Hello? Whatever you are, just don't fuck me up. Ok, jeg fylte opp trøye her. Oi, herlighet. Jeg trodde det var et eller annet monster som kom etter oss nå. Jeg hørte bare en jækla lyd. Ja, det var faktisk litt creepy lyd av den vanntanken. Det skal jeg innrømme. Ah, ja, her går det an å gå inn. Begynner bare mot... Wow! Der! Ok! Dreit det nesten i buksen. Hva var det? The trough has a leak. I'll try to fill it often, Karen. Ok, her... Jeg fatt det sånn... Okay, det Taking care of the free-range chickens is difficult. They run everywhere and are hard to catch. Sometimes I imagine hitting them with a frying pan. Karen. Doink. Ja, lunch lady. Bonk. Ja. Men som jeg skulle si, Pilt, jeg fant det sånn boltesaks. Ikke det heter? Jo. Grandmother gave me this old trinket a long time ago. She said it would activate the magic of the windmill if needed. She must have been losing her mind. I put it up in the attic. Karen. Her er det sånn notat om en som spiste en kylling rå. Aha. Wow! Hva skjer? Åh, det er en her ute med oss. Hysj! Ja, jeg hører det med hva? Jeg tok av lommelykten. Jeg vet ikke om det er jævla reagerer på lys. Hva her? Gikk her. Ja, skal vi... Det var jævlig stille dette spillet. Det var litt for stille, synes jeg. Hvor ble hun nå? Jeg mistenker at det der er Karen. The large shipment of weed and insect killer came in today. I got a big discount because it is expired. You have to mix it with water to activate... The monster looks strong. Whoa. Maybe there's a way to weaken her. Jeg gjemmer meg. Jo. Jeg er fryktløs. Kom med meg. Ja, du. Hva er denne dildoen? Nei, dette monsteret er han. Vi går ned. I got a bad feeling about this pill. Han har noe som brutt ned døren. Ja, er det noen som er sint? Ok, her er døren åpen. Kjøkkendøren her er åpen. Hva? Hva skjer?
ok, det var jeg som trykket på pianoet. Yeah. Jesus Christ. Helvete, Felix! Jeg visste ikke at jeg kom til å gjøre det, da. Oh. Og der er du. Der er du. Oh, what the fuck? Det er en zombie! Get the hell out of here! Ikke panna. Ja. Jeg vil ha det. Åja. Oh, hæ? Jeg også. Her. Ja da, jeg plukket det opp. Plukket det opp! Ja. Jeg vet ikke hvordan jeg skal bruke han, men ok. Men, her. Ja. Ja, den døren var litt sånn. Ja, men! Det er akkurat det det er. Jeg må ha meg i snus. Jeg må... Oi! Oh. Ok, hun gikk inn i huset. Hun vaglet inn i huset. Jeg har gått opp inn i låven her. Opp denne etasjen. Ok. Jeg vet ikke om hun så meg. Eller hun? Hva skjer? Nei! Hva skjedde? Wow, okay. Fy faen, så jævlig! Gud, prøv igjen. Wow. Ok, start session. Da vet vi i hvert fall at hvis vi blir observert, så er vi boned. Å si det sånn. Vi er jævlig boned. Her er stedet. Se om du kan finne noe som er verdt å bringe til headquarters. Oi! Ok, greit. Vi gjør det på tøffe måten. Ja. Åh, Gud. Jeg er glad for dette på opptak. Dette her var... dette var something else, altså. Det var steikepanen. Gi den til meg. Der er boltesansen. Skal jeg bare åpne opp låven her? Ja, vi har ikke noen andre steder å gå forløpig. Jeg trekker meg unna. Do not go into the barn. She's gone. The kids are gone. I do not have... Nei! Ok. Jeg er død. Men jeg har funnet veldig mye farlig avfall her. Ja, det er flott. Problemet mitt er at jeg er inne i huset. Her er det mørkt, og jeg har ikke lommelykten. For den droppet jeg når jeg ble om til en zombie. Jeg ser ingenting. Hva kjenner vi han nå? What the fuck? Han heter kyllingen da. Nei! Jeg observerte det første hånd. Forbannet det meg! Gud. Helvete! Nå finner vi boltsaksen. Her er stedet. Se om du kan finne noe som er verdt å bringe tilbake til headquarters. Okay. Nå er du en skallet dame. Du er en hårette dame. Follow me! Boltsaksen. Sånn gjør det her. Det var bare liksom, du går bare bort, og så gjør du en sånn her Barry på døren. Jill? Jill? You og så bare retter døren ned. Helvete året, dette her var vanskelig da, Pilt. Ja. Hallo, min stopp i hånd nå. Jeg kvapp litt selv, selv om jeg visste hva som kom til å si. Boltsaksen, hvor er den da? Skal ta deg, Kjellie! Ok. Jeg slo kyllingen med steikepannen, jeg kvapp. Jo, hvordan slår du med den da?
bare løp bort til de, og så spammet jeg venstre museknapp. Ja, jeg har boltsaksen. Åh! Ja! Jeg vet hva vi kan gjøre, Pilt. Eller hva vi skal... Eller jeg tror jeg vet hva vi skal gjøre. Vi skal slippe denne jævel løs. Og så... han eter kyllinger, eller hun eter kyllingene som løper her ute. Ja. Og vi skal basically forgifte de, tror jeg. Ah. Ja, så vi skal forgifte... Ja, det høres ut som en plan. Ja, men det er litt avhengig av å finne denne boltsaksen. Jeg har den. Jeg har den. Ok, ja, vi kommer ut til varebiler. Der, ja. Ok, så følger du reven min bort her. Her. Ah. Men den jævel er jo i loven. Ja, så vi slipper ikke han eller hun ut enda. Han eller hun, jeg vet ikke. Oh. You cannot hold okay. Both chicken in a bag. Ja, nå okay. Jeg har en bag. Ja, men kan jeg ta kyllingen oppi spannet her for å forgifte han? Ok, prøv ja, å... Men, ja, men vent da. Hvis jeg går ut, og så dropper jeg den der baggen, og kyllingen til å ete den, og så delger jeg kyllingen, og så legger jeg den... Du! Det er jævelskapet kommet seg løs nå. Ja... Ja, prøv å bare legge denne kyllingen her. Ja. Hvordan dropper jeg denne greiene da? Inn med musehjulet. Nå ligger begge tingene der. Jeg vet ikke om det blir funket. Anyway. Ja, men... Oi! Wow. Helt? Eller på opp? Ja. Han etter det. Vet du om det funket? Vet jeg ikke. Han droppet ned på etter i hvert fall. Oi, han spiste kyllingen! Okay. Men kanskje du kan hjelpe meg? Kan du resurrecte meg eller noe sånt? Jeg vet ikke. Jeg kan prøve. Jeg skal bare sjekke ut hva som er her oppe. Det ser ut som det er bare masse sånne hater og greier. Hvor er du? Inne i loven? Vi er helt øverst i loven. Er det en control for å heal? Nå går jeg inn og ser. Det er, altså venstre musetast er use. Høyre musetast er flashlight. Det er ikke egne for heal, nei. Åh, fuck me, altså. Åh, i helvete! Hjelpe meg, altså. Hvordan skal vi forgifte denne kyllingen? Det lurer jeg litt på. Ok. Du skal få lov å åpne døren. Jeg vil se deg bryte opp døren. Helvete! Nå er du svær kar. vi får lese litt på notatene her. I don't know what happened to her. She changed. She went crazy. She's eating everything. Hun eter alt. Ok? Ja. Det er bra. Nå må vi bare vite hvordan vi forgifter en kylling. Vi har jo et badekar inne på badet. Er det meningen vi skal helle altså, sånne weeds oppi der, helle på med vann og så dynke kyllingen oppi eller noe sånt? Dø, trua. Trua, selvfølgelig. Ja. Å, herregud. Nå føler jeg meg lite smart her. Nei, men eller, altså, hvordan skal vi vite? Vi lærer jo as we go. Ja, jeg fant boltsaksen i hvert fall. Nice. Ok, så vi skal følge... Okay. Vi skal fylle gift opp i trøet da, tipper jeg. Ja. Kom her! Kom her, du jævla fjærkryp! Kom her! Sånn, ok. Nå er det rett opp til trøet. Kanskje denne planen virker. Ja! Ja! Nå har du en grønn kylling. Ah! Hei. Åh! Åh, hallo. Da må vi legge den, vi må komme oss bort igjen til loven, åpne den opp, og så legge denne kyllingen foran døren. Men kommer ikke hun... At han går ned og eter den med en gang.
Bare legg den ned der, og så åpner du døren. Ja, men skal ikke hente flere kyllinger? Ja, vi kan jo det. Ja, altså. Ja. Får vi gjort kål på. Ok, jeg tar en kylling, så tar du en sånn bag her. Nei, ja, ja. Bonk. Ah, ok. Ja, det var nok. Ja, ok. Ja, men jeg plasserer denne kyllingen her, jeg. Og så... Hva er den raskeste veien bort der nå? Er det... Opp og ned. Så rundt hjørnet her. Du kan egentlig... Ja. Ja, jo. Ja, jeg åpner døren, du. Get the fuck out of here! Ja, jeg prøver ikke å lukke. Oi! Nei, nei! What the fuck? Oh. Wow. Blir du drept? Ja. Eller innkjørt. Nei, han var inne i huset. Hun var inne i huset. Faen, altså. Jeg klarer ikke mer dette her. Kom her da, din stygge jævel. Dette her var jo så vanskelig. Det var vrient, helt klart. Jeg plukker altså, med meg en av de kyllingene. Jeg skal se om jeg klarer å forgifte henne. Eller han. Der, ja. Kom igjen. Et. Jeg er interessert i å se hva som skjer nå. Ja, keep it up. Du må gjøre det flere ganger. Ja, men jeg er ved den andre kyllingen der vi åpnet den låten. Wow! Ok. Han er like kjapp, selv om han er forgiftet. Nei, men altså, jeg vet ikke. Vi vet jo hva vi skal gjøre, men... Det går jo ikke an å unngå å bli oppdaget av det faenskapet. Nei, du er nødt til å løpe mens han neter. Det er liksom kluet. Ja, men ok. Jeg håper dere ser... koser dere med å se meg og Hilton bli skremt. Ja, vi skal fortsette på dette en annen kveld. Ja. Ja, vi må det. Jeg føler, ellers så kommer jeg til å gå og tenke på dette her til all evig tid. Det er det viktigste hittil. Ja. Men ja, jeg sier tusen takk for meg, og så håper dere likte episoden, og så snakkes vi på. Ja, takk for meg også. Ha det så bra så lenge. Ha det.